Det er dag 1 på denne øya. Flyet jeg kjørte med, jeg skulle til Hawaii og styrta, og jeg er nå alene på en øde øy, og jeg er fryktelig ensom, og alle kjenner jeg døde. Og... Hvor er jeg nå? Dette er dag 48, og gode nyheter. Jeg er ikke alene. Jeg har funnet en person til. Hei! Det er klart, han er litt merkelig da. Jeg vil hjem. Jeg skulle hatt Digius abonnement, vet du. Jeg hadde jo kontantkort, og det gikk ikke lang tid før det ble tomt. Få låne mobilen din, da! Da har vi vært på denne øya her i 3,5 år, men kreativiteten er på topp, den. In the summertime, when the weather is hot. Hva må det ha vært på denne hersesøya i 5 år? Det er klart at vi begynner å bli litt lei av å vente på å få hjelp. Hadde jeg bare hatt Digius abonnement, i stedet for det dumme kontantkortet, så kunne jeg jo ringt til hjelp meg en gang. Digius abonnement? Det har jo jeg hatt hele tiden!